Førjar eit hunalig sted til turister. Hotell Førjar hever et særstakt og vekkert utsyne. Det har byggt hotellet inn i fjallet, så det gøypt og fettler vel inn i natturene, men du sarst korsten i Atlanbyen og havnene. Hotellet hever eisne vekkrar lokalvarer, og det røyna å bruke så nekve lokalt som mulig. Etta sast eisne i søleboene, her du finner nekvar førskar loter og matvarer. Tjóshavne et føreshavn vi nekvun tøtningarmiklun søvelotun fra gamlare tøy. Tjóshavne hever framsyningar og tiltøk fyrir bægiføringar og ferafolk som vilja læra om søvu, natturu og mentan i Føroyum.